Her på Strømmen Storsenter så har det blitt litt forviklinger i forbindelse med årets julekalender, for det er nemlig Vims Vimsen som har fått i oppdrag å samle inn alle gavene, men han har rotet det til, og nå er det feil produkter i feil butikker over hele senteret, og her er faktisk Vimsen. Vims, hva er det du... Hysj! Altså, jeg var litt uheldig, og putta liksom et sånt der halskjede fra Crafters Arts, Arts & Craft på en ansatt i en eller annen butikk, så husker jeg ikke hvordan det var. Men du hadde langt hår, og så var det talsk, og her, kom. Unnskyld, har du kjøpt det der halskjede der, og hvis så, har du kvitteringa? Er det ditt halskjede egentlig? Det er en, det er nesten et sånt halskjede. Det ser ut til at Vims kommer til å trenge litt hjelp med å finne dagens bortkomne produkt, som også er et halskjede fra Arts & Craft. Klikk på den webadressen under her, så får du noen hint og tips om hvor dagens bortkomne produkt muligens er.